Hallo, da var det klart for ny tur, og jeg holder på å pakke. Så nå holder jeg på å pakke kamerautstyr, mens jeg ligger på sofaen og chiller. Jeg hadde mest lyst til å bare ligge på sofaen, men jeg må pakke. Så jeg er klar til å være på tur i morgen. Da har vi kommet oss av gårde, hele gjengen. Skogen med. Det blir artig. Skal til Børselv. Vi har spist champagnefrokost. Felicia har fått en laks. Jeg har hatt napp to ganger. Men nå skal jeg prøve en flue. Som jeg har tro på. Kommer jeg til å få laks? Pasta og pesto på menyen med chorizo-pølse. Det har blitt noen fiskedag. En på Felicia, en på Mie. Stor fin håndlaks på Mie. Og laks på Felicia. Spiser litt, og så blir det litt mer fisking. Det er et dårlig vær, så vi får se hva er. Vi har satt opp camp og har tak over hele dag. Vi skal bare kose oss. Ikke noe fiskevær i dag, Felicia. Nei, i dag var det ikke mye fiskevær. Jeg er klar til å dra. Skikkelig drit hver dag, så vi har ikke fisket noe særlig. Mye deilig. Ja. Selv ut som en drukna katt. Ja.